Se et brev fra pappa, kan du lese? Ja, klart. Skal vi se. Se her. Da pappa ringte og fikk brev, så var det sånn, noe av det beste for hele uken var jo å høre noe fra han. Mange foreldre kan dessverre ikke treffe barnet sitt og har bare kontakt på telefonen en gang iblant. Og da kan man da sende en e-post eller gave for å vise barnet at du tenker på det. Noen syns kanskje det er vanskelig å skrive, og da kan du eventuelt sende et bilde eller noen tegninger, bare for å vise at du tenker på det og er der. Ja, det er viktig for barna at foreldrene viser at de kan være en del av familien, selv om de ikke kan være til stede. Her står det, kjære ungen min, husker du når du var i Syden sammen en gang? Det var fint. Og så spør pappa videre, spiller du mye fotball? Står det, klem fra pappa. Men kanskje vi kan sende det bildet fra fotballkampen til pappa? Ja, vet du, det gjør vi. Dessverre er det mange foreldre som opplever det akkurat sånn. Send et kort til jul og til bursdager og fortell at du er glad i det. Kanskje gi et fotoalbum av storfamilien og oppdatere med nye bilder i ny og ne. Lag en CD hvor du leser inn eller synger godnatthistorie eller favorittsanger som du vet at barnet liker. Hei, det er Maiken. Hei! Spør den som barnet bor hos om de kan kjøpe en gave fra deg som barnet virkelig ønsker seg. De truer ungene med at hvis at de prøvde å kontakte meg, så ville det gå utover samværstiden vår. De var veldig strenge på det, altså. Ja, dessverre er dette en utrolig vanskelig situasjon som mange foreldre havner i. Når barnet for eksempel sender en Snapchat, og foreldrene ikke tør å svare, for de er redd for hva som vil skje. Og barnet på sin side opplever det som en veldig vond avvisning. Mitt råd er at du tar kontakt med barnevernet og ber de fortelle barnet at du så gjerne ville svare, men at du ikke får lov. Og så kan du videre fortsette dialogen med barnevernet om hvordan du kan få lov til å vise barnet at du tenker på det. Hei, det er mamma. Hei, Hei, hvordan går det med deg? det går ganske bra nå. Jeg savner deg fælt her, altså. Håper du kan komme tilbake til høsten. Jeg må legge på det banke på døra. Det er så fælt her uten deg, vet du. Ha det. Ja, det. Det er veldig vanlig at man som voksen eller som foreldre uttrykker seg på en måte som gjør at barnet kan bli veldig lei seg. Det er helt naturlig å uttrykke savn, for eksempel. Men å si det til barnet, jeg savner deg, kan gi barnet noen ganger en skyldfølelse av at det har sviktet for eksempel mammaen eller pappaen sin. Jo, det skjedde det, men da var de voksne nok til å si at mamma, vi trenger ikke snakke om det, jeg blir så lei meg, liksom. Sånn, vi vet du savner oss, vi vet du elsker oss, liksom. Vi blir lei oss hvis vi tror du er lei deg. Ja. Så det var vanskelig det også, for jeg satt jo med klump i halsen hele tiden. Og jeg var jo så inderlig lei meg. Jeg begynte å grine hva jeg tenkte på det. Men, ja. Si noen få små setninger. Du skal vite at jeg savner deg også for at jeg er glad i deg. Men ikke overdriv det, ikke utdyp det, ikke ta frem alle de sterke, såre følelsene dine. Ikke til barnet. Det er ikke barnet som skal ivareta det voksne. Det er ikke barnet sin plikt å gå og bære på den sorgen og den sårheten de voksne bærer på. Derfor er det viktig å si noe mer. Si noe om at jeg savner deg, men jeg klarer meg, jeg snakker med andre om det, og jeg vet at du er et sted hvor du er trygg, og du har det bra, og jeg gleder meg til vi skal se deg igjen. Det er en voksen måte, tenker jeg, å uttrykke savn til barnet sitt på. Jeg går til psykolog nå, så jeg har noen å snakke med. Og det hjelper. Det høres bra ut. Jeg er glad i deg. Og kos deg masse. Vi snakkes. Det skal jeg. Klem. Glad i deg. Ha det. Jeg var veldig opptatt av å vite hele tiden hvordan mamma hadde det. Jeg var veldig bekymret for mamma veldig mye. Noen foreldre involverer barna i alt for mye av det som skjer i voksenlivet.
Det kan være kjærlighetslivet, andre intime ting. Det kan være rettsprosesser, det kan være uenighet, krangler de har med for eksempel barnevern eller hvem det måtte være. På en annen side så er det veldig viktig å være obs på hva har barnet hørt, og hva har barnet sett. For i de tilfeller barnet har sett og hørt om disse konfliktene, om uenigheter, så er det veldig viktig at barnet får noen reelle svar på hva dette handler om. Men pass på at barnet ikke blir en del av den konflikten. At man veldig tydelig presiserer at dette er voksenansvar å ordne opp i. Det var jo rettssaker i vente, og ungene var jo spent og ville vite, og vi kunne jo ikke snakke med dem om det. Og de få gangene det begynte å bli et samtaletema, så snakket vi foreldre det bort med at ja, men nå har vi advokater som jobber med saken. Dette skal de voksne ordne, og dere skal få lov å være bak i det. Jeg mener jo selv at å støtte ungene på en måte som er tilfredsstillende for de, spesielt i den alderen de var i, og ikke kunne være til stede, så må det jo være med, sånn som jeg tenkte, med oppløftende ord og trygghet og gode ord i telefonen, og helst bare prøve å få de til å trives der de er i øyeblikket, og ta dag for dag. Det er mitt viktigste råd.